Tusen hjertelig takk, Nancy, og jeg er veldig glad for å være her sammen med dere i dag, in spirit, og holdt opp å si i Zoom, og skulle ønske ting var litt annerledes, sånn at vi kunne ha vært sammen fysisk alle sammen. Hei alle sammen, mitt navn er Marian Hussein, og tusen hjertelig takk til Myra-senteret og resten av teamet for at jeg får muligheten til å delta i dag. Jeg kunne jo ikke begynne på dette innlegget i denne måneden, og kanskje i dette året, uten å snakke om historien som er skapt. For denne måneden er historisk. For en minoritetskvinne har brutt den ugjennomtrengelige glass ceilingen som man snakker om i amerikansk politikk, ved at Kamala Harris ble valgt som vicepresident. Og det er en jobb som ikke var uten. Det er et valg som de har vunnet, ikke bare alene, men sammen med hele grasrota. Og hun vant den også fordi minoritetskvinner i USA, svarte, fargede urkvinner, har satt det kravet om at det skulle være en minoritetskvinne på topp i den balloten. Og ja, i januar så kommer hun da til å være kanskje den nest mektigste lederen av politiske lederen i verden. Så vi har veldig mye å feire, og man skal jo på en måte ikke se så veldig mye bort til amerikansk politikk, for det er jo mye gærent der, men samtidig så er det et vinn for oss minoritetskvinner, uansett hvor vi er. Og for oss som er kanskje litt politiske nerder da, som har brukt de siste månedene på å se på det amerikanske valget, så vet vi at det er minoritetskvinner som har sørget for å vippe røde stater, som Georgia, der Stacey Abrams har ført hæren, og Arizona. De har gått, grasroten har gått sammen og stilt politiske krav gang på gang til demokratene. Og gang på gang har demokratene da beveget seg i den retningen. Og jeg ser frem til å se den folkemobiliseringen, hva den kan få til da når demokratene inntar presidentskapet i januar. Jeg skal snakke om minoritetskvinner, kvinner med minoritetsbakgrunn som tar plass i det politiske rommet. Og jeg skal komme tilbake til Norge, for det er jo her vi som bor her kan påvirke. Og det er her vi har vårt daglige virke, mange av oss som er politisk aktive. Samtidig så er det lov å si for meg, kanskje, at det er absurd å holde dette innlegget i dag. For da jeg gikk tilbake, altså i mitt minne fra da jeg var ung, så virket det som det var veldig selvsagt. Men så begynte jeg å søke og gjøre research for dette innlegget. Og da oppdaget jeg at ja, min kollega Afshan Rafiq var Norges første faste stortingsrepresentant med ikke-vestlig innvandrerbakgrunn. Og hun ble valgt inn fra Oslo for Høyre fra 2001 til 2005. Men jeg ble særlig overrasket kanskje å oppdage at en annen kvinne som jeg trodde var folkevalgt samtidig som Rafiq, ikke var det. Og det var Sahra Khan, for hun ble valgt inn da fra 2005 til 2009 for Arbeiderpartiet i Oslo. Og så kom nestleder i Arbeiderpartiet i dag, Hadia Tajik, inn på Stortinget fra 2009 frem til i dag, der hun nå er folkevalgt da fra Rogaland, som er hennes hjemfylke. Men mine medsøstre, det er litt absurd å tenke på at det bare har vært tre kvinner
som har vært faste representanter på Stortinget med minoritetsbakgrunn. Det har vært veldig mange andre kvinner som har vært vara til Stortinget. Det har vært mange ulike menn som har vært valgt inn, men kun da tre kvinner på det øverste siktet. Og det skulle ta lang tid, for jeg gikk jo også tilbake for å se, ok, men har de kanskje hatt andre verv da, i kommunene? Og der har jo det vært mange kvinner som har vært folkevalgt, men ingen kvinner som har hatt ledende roller før Kamzy ble varaordfører og før Lubna i Bergen ble det samme som byråd, eller byråd i Bergen. Sånn at det er veldig mange steg for minoritetskvinner. Samtidig så vet vi at utrolig mange minoritetskvinner har stilt til valg for ulike politiske partier i Norge, men ikke hatt den fremtredende rollen som de kvinnene kanskje jeg har nevnt nå. Så må noen gjerne arrestere meg hvis jeg ikke har gjort god nok research. For jeg er også overrasket over dette, fordi jeg har tidligere hørt et foredrag som hvor man fortalte om at det var lettere for minoritetskvinner å bli nominert, og at partiene var mer positivt innstilte for minoritetskvinner, og at det var større barrierer som møtte menn. Dette var en litt gammel forskning i dag, men samtidig så eksisterer denne historien parallelt. Og hvis vi ser på Stortinget i dag, så er det slik at det er kun Hadia Tajik som er fast representant av kvinner med minoritetsbakgrunn. Og så er det da fire menn med minoritetsbakgrunn som er innvalgt i denne perioden, og en av de er da statsråd Abid Raja, som vi så på video i stad. Så det har, ja, det har skjedd positive endringer fra tidligere av, men hvis man ser 2000-tallet under ett, så har det ikke vært like positivt som det startet med 2000, da Afshan Rafiq ble valgt inn som den første. I 2021 ligger vi an til at det blir et veldig positivt skifte. Og så er det viktig da å si noe om at dette skiftet, det må fortsette, og der har jeg en del utfordringer kanskje til dere i dag. For kjære medsøstre, det vi vet er jo at politikk er personlig. Det vet vi fordi det er veldig ofte slik at de personlige opplevelsene kvinner som har hatt, som har vært med å endre politikken i Norge. Det har sørget for ordninger som for eksempel krisesenterdekning i Norge. Og i dag tenker jeg at jeg skal også si noe om hvor viktig det er å ha minoritetskvinner i politikken, ikke bare for å være representant for helheten, men også være representant for minoritetskvinnene. Det vi vet er at denne pandemien, den har forsterket de forskjellene som har eksistert i samfunnet. Og jeg er særlig bekymret for hvordan langtidsvirkningene av pandemien skal påvirke oss minoritetskvinner. For vi velger jo veldig ofte, når man snakker om interseksjonalitet, som Fakhrav var inne på, så er det ikke sånn at vi er kvinne, og så er vi minoritet, og så er vi, altså at vi velger å gå ut og inn av disse ulike rollene. Vi er alle disse ulike rollene samtidig. Og da er det viktig å ta for seg hva er det som påvirker oss negativt. Jo, arbeidsledigheten øker. Det betyr at veldig mange minoritetskvinner som ønsker å komme inn i arbeidslivet får en vanskeligere vei innover. Vi må få gjort noe med dette. Og når arbeidsledigheten øker,
så betyder det også at väldigt många minoritetskvinnor som har haft svag tillknytning till arbetslivet tidigare, alltså de har kanske inte varit 100% fast ansatt, de har haft en 40% stilling och så har de haft vikariat på de 60% eller tillkallning, de mister också jobbene. Och så är det de som nyligen blev möjligens fast ansatt som nå blir permittert. Så att alla dessa kvinnorna har nå vanskeligheter i tillägg då till de kvinnorna som var allerede ute. Det var en ting som var på kvinnene. Så har vi arbeidsgiverne på den andre siden. I disse dager, når arbeidsledigheten så høy, så kommer det også til å gjøre at flere arbeidsgivere kommer til å sette kanskje litt ulike krav til de jobbene som tidligere ikke hadde så høye krav. For nå kan man velge blant en større andel av befolkningen. Det er mange flere som arbeidsledige, og det betyr at man kan da sette høyere krav i en stilling som man ikke tidligere hadde så høye krav på. Og vi kjent med fra før av at språkkrav og formalisering av veldig mange yrker har truffet minoritetskvinner negativt. Sånn at en større arbeidsledighet kommer til å være en viktig sak fremover. Jeg også opptatt av at vi også snakker om den nye statsborgerskapsloven og hva manglende medborgerskap i det lange løp kan føre til for veldig mange minoritetskvinner. Hvilke rettigheter da man ikke når fordi man ikke har klart disse språkkravene og hva det kan føre til. For hvilke hindringer er det som møter minoritetskvinner i Norge i dag? Jeg opplever kanskje at vi skaper ganske rigide og unødvendige barrierer og firkantede krav til formalisert kompetanse. Og ja, forstår meg rett, språkkunnskap er nødvendig, og den er viktig, men de høye formelle språkkravene som den nye loven legger opp til, kan være med å forhindre folk fra å få muligheter som hadde gitt de kanskje bedre evne til å etter hvert gjennomføre de språkkravene. Det kan være vanskelig for kvinner å tilegne seg ny kompetanse på dette språket. For det vi vet også er at kvinner har dobbeltroller. De er ute i arbeidsmarkedet, de er ute og jobber, og som veldig ofte kvinnebevegelsen snakker om, så kommer kvinner hjem og tar det andre skiftet. De er hovedforsørger hjemme. De er de som fasiliterer alt det praktiske arbeidet i hjemmet, og minoritetskvinner særlig har fortsatt ikke fått like mange forenklinger i hverdagslivet, sånn at de bruker også utrolig mye tid på husarbeid. Det vi også vet med mange minoritetskvinner fra foreldregenerasjonen, er jo at de har lite skolebakgrunn når de kommer til Norge. Og da handler det ikke om at de bare har lite skolebakgrunn fordi de ikke har ønsket det selv, men veldig mange kommer også fra samfunn der det har kostet penger å sende barn til skole, og dermed så har man prioritert å gi utdanning til gutter, eller at man har patriarkalske syn som gjør at man mener at kvinner ikke skal lære seg noe. Sånn at det er veldig mange kvinner som starter med en sånn manglende grunnberedskap, som veldig mange av oss som har vokst opp i Norge og har hatt skolegang her, vi starter med en litt annen type bunnlinje. Og da er det viktig at vi ser også på hvordan er det da vi tilrettelegger inngangen til arbeidslivet der.
Og her mener jeg at det viktig at det ikke er bare oss politikere som skal være med og på, altså, snakke om disse tingene, men også at sivilorganisasjoner som Mira-senteret er med og møter politikere. Jeg vet at Mira-senteret har vært viktig, hatt en viktig rolle i å gi høringsinnspill når politikere foreslår dette, men jeg mener også foran valget i 2021 så er det viktig at man kommer sammen og ser på hvordan er det denne pandemien har påvirket, og hvordan ser langtidsvirkningene av denne pandemien, hvordan kommer det til å påvirke? For nå får du på en måte den, både den nye loven og den pandemien og et endret arbeidsliv som kommer til å prege fremtiden. Og de siste årene har man, opplever jeg, at de siste årene så har man diskutert innvandrere, og spekulert og hatt en fortelling om at innvandrere spekulerer i trygdeordninger uten at det har vært backet av forskning. Og gang på gang så ser vi at politikere går enda lengre i den her signalpolitikken eller i det igre om å virke hard mot innvandrere, at det ikke skal lønne seg å ville komme til Norge. Sånn at det er viktig at nå med den nye våkenheten vi har sett med den antirasistiske bevegelsen, at vi går nå sammen og ser på, kan det være litt det samme som man gjorde i USA, ikke sant? Med det kravet som kom fra grasrota om å sette en minoritetskvinne på topp i den lista. Kan det være nå der tiden er inne for at Mira-senteret og kanskje flere organisasjoner som Rahava, som har vært med å lage den største antirasistiske demonstrasjonen som jeg kan huske siden drapet på Benjamin, kan man nå se muligheten for å være flere som jobber sammen, unge og eldre, folk med erfaring og nye vipper, for å se hvordan kan man sette egne krav foran stortingsvalget og politikerne. For det er viktig at man begynner å si ifra. Nå ser jeg at tida løper løpsk. Institusjonene vi har som skole har gitt mange minoritetskvinner, unge minoritetskvinner som meg, som Kamsi, som Sofia, som skal snakke etterpå, mulighet til å delta på en helt annen måte. Men samtidig så er det viktig for meg å si at selv om vi kanskje er der vi er, så må ikke vi glemme den kampen våre mødre har tatt. Den kampen som kvinner, som nylig så jeg på en historie med Safiya Hasse, om hvordan hun tok på seg ryggsekken og gikk på skolen sammen med sin datter, og tok en formalisert utdanning. Og de aspirasjonene og forventningene som har kanskje blitt skapt hjemme, har jo gitt oss muligheten til å ta den plassen i politikken i dag, og det må vi også gjøre det samme for nye minoriteter som kommer etter oss. For selv om jeg har vært en innvandrer til Norge, så vet jeg at det fortsatt er barn på flukt i verden i dag. Det er barn som står i Moria-leiren i dag og trenger min solidaritet, og at vi ser og evner å se på hvilke muligheter de barna kunne ha fått hvis politikken i Norge var annerledes. Hvis Norge faktisk hentet de barna de skulle hente. Men i stedet for, mine damer, så har vi nå i dag en politisk samtale på, som går på at budsjettet for 2021 kanskje ikke blir godkjent av FRP fordi Norge har planer om å hente kvoteflyktninger. Sånn at muligheten for at vi, hva vi kunne ha gjort, håpet der vi kunne ha vært, og der vi faktisk er alt for langt, og derfor så må det komme en større koalisjon og et samarbeid for å få en mer human og inkluderende politikk i Norge. Det vi vet at når minoritetskvinner er i arbeid, når de er i utdanning, når de tar det politiske rommet for seg selv, så åpner de også muligheten for veldig mange andre. Og det vi vet at når en kvinne jobber,
så hun også med og gir barna hennes en økt livskvalitet og økte muligheter. Så, men når mor ikke får innpass i arbeidslivet, når arbeidsledigheten blir høy, så øker også større, så får vi flere sårbare barn og unge som vokser opp i vanskeligere forhold og som ikke møter sine drømmer. Så ja, vi skal ta det politiske rommet, men husk at vi ikke skal bare ta det politiske rommet for bare oss selv, men at vi skal ta det for alle de andre, og derfor så må det være organisasjoner som Mira-senteret og andre som setter krav til oss når vi har valgt, at vi ikke bare blir maskotter som har valgt, men at dere også skal være med å påvirke oss. Tusen takk. Tusen takk til deg, Marianne, for en veldig fin, for et veldig fint innlegg og en fin avslutning. Og du svarte jo underveis på noen av de spørsmålene jeg hadde til deg. Vi må sørge for at organisasjoner, sivilsamfunnet, bruker stemmen sin opp mot politikerne. Og så er det jo opp til hver enkelt av oss da å organisere oss.